Marit Breivik, hvorfor er du medlem i Arbeiderpartiet? Det er først og fremst for å øke tilhørigheten i et veldig spennende og godt fellesskap. Og dele veldig mange av verdiene i både det å dele det vi har forutsetning for å skape, og bry oss om hverandre. Men å spille håndball og drive med politikk, kan det sammenlignes? Det er nok ikke jeg den rette til å vurdere. Det handler i hvert fall om å få ut det beste av medmenneskene sine, og ha lyst til å jobbe sammen for å nå felles mål. Og der er det noen likheter. Samtidig så er det helt sikkert også ulikheter, for vi i håndball, vi leker oss. Det er nok mye barskere hverdag i en politikerverden. Som arbeiderpartimedlem, er det gøy å være på landsmøtet? Ja, det er første gangen jeg er her, og det var litt uvant, men det var en veldig varm mottakelse og trivelig å komme hit.